Universitetet i Agder. Game over. Algoritmene overtar. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. GPT-3 vant beste paper på Newel IPS, Morten. Det var i 2020, og vi snakket litt om det i nyttårsepisoden vår. Men vi tenkte at vi kunne snakke litt mer om det i dag. Ja, her var det mange forkortelser. Så GPT. Ja, vi må ta de først. NewRIPS. Vi kan godt ta GPT-3. NewIPS, ja. GPT-3. Det er sånn det sies. NewRIPS. Ikke IPS. IPS. Så det er tidlig for å uttale det på den måten. Men dette er en konferanse. Så vi kan godt ta konferansen først. Så konferansen heter NewRIPS. Og i alle år så het konferansen NIPS. Men det har byttet navnet i det siste, og det står for Neural Information Processing System. Som du ser så har jeg da en NewRIPS-kopp her. Du har med deg en kopp. Ja, det er egentlig standardkoppen min, faktisk. Som jeg driver med. Ja. Men det er så kunnskap som vanlig. Ja, ja, kan du godt si. Det er en av de store kunstig intelligenskonferansene som har eksistert siden 1950-tallet. Veldig mye av den store forskningen på kunstig intelligens har blitt presentert der. Blant annet disse sjakkspillene, Go, og så videre, og språkalgoritmer som vi snakker om her da, og GPT-3 er jo sånn språkalgoritmer. Så bytter de navn fra NIPS til NewRIPS, for det NIPS, hvis du søker på det, så får du opp noen feil bilder. Ja. NIPS for meg, det er sånn små NIPS, sånn små ting. Ja, du får noen litt andre bilder også. Åja, ok. Men det tenkte de ikke på 1950-tallet, når de lagde kortforkortelsen. Derfor heter det NewRIPS. Lurt å bytte navn. Veldig mye nevrale nettverk og sånt som er tema for den konferansen. Ok. Men det er en av de store. De blir utsolgt på sekunder, nesten. Når de... Det er såpass, ja. Jeg var der en gang da de var i Long Beach, for eksempel. Så det er den koppen kommer derfra. Og GPT-3, det er da en ny språkalgoritme som vant pris her. Riktig. Så det som er veldig vanlig på de konferansene, det er å ha en pris til beste paper, beste artikkel. Ofte så er det en pris for beste artikkel, og kanskje en beste fra doktorgradsstudenter, så det er to priser da, men her var det en som vant den jeveste prisen av de alle på konferansen. Og GPT-3 fra OpenAI vant den prisen i fjor, på sist konferanse også. Det må jo bety at den er ganske bra. Det er akkurat det betyr. Så det betyr jo at den er ikke bare sånn bra i media og i som det ofte er da, hype i media. Fagfellepersonene, altså folk, disse virkelig dyktige forskerne, mener at dette var det største bidraget innen da i 2020. For det kom jo to store kunstig intelligensbidrag i fjor. Den ene har vi snakket om allerede, AlphaFold, og den andre er GPT-3. Og GPT-3 var jo da det som ble presentert på NewRIPS, og som i tillegg da vant beste paper, beste artikkel. Fantastisk. Og det høres ut som et håp for meg som da sitter og tekster mye video, for eksempel. Et håp om at man kan slutte å gjøre dette manuelt snart, og at dette bare skjer automatisk. Er det riktig? Kan GPT-3 hjelpe med dette? Det er absolutt en ting GPT-3 kan gjøre. Altså tekstlyd, tekstvideoer, og nær sagt alt som har med språkanalyse å gjøre, altså automatisk analyse, oversettelse, den type ting, det kan GPT gjøre. Og det er jo, som den observante lytter husker, en av de store utfordringene i kunstig intelligensverden, det er å få algoritmene til å forstå språk. Og det er dette vi kaller Turing-testen. Det er akkurat det som er Turing-testen, ikke sant? For den er ikke bestått enda med GPT-3, eller? Den er nok ikke det. Det er fremdeles sånn at hvis jeg snakker med en GPT-3-chatbot, så vil jeg ikke tro at det er et ekte menneske. Jeg klarer liksom å skjønne det. Men det begynner å bli voldsomt bra hva som skjer her da. Ja, men det er godt. Det begynner å komme seg. Det begynner å komme seg, absolutt. Og, så dette er jo versjon 3 av GPT, ikke sant? Så det er jo to versjoner før. Alle har kommet fra OpenAI, og alle har egentlig fått veldig, veldig mye oppmerksomhet, både i fagfeltet og i media. Så, og den versjonen nå
kalles GPT for det det står for generative pre-trained transformers. Her må vi, dette må vi forklare litt mer etter hvert. Ja, det tror jeg. Men den første versjonen het generative pre-training, så de har altså byttet navn, men så har de bevart forkortelsen underveis. Ja. Og disse GPT-2 og GPT-1, den har vært åpent tilgjengelig, ofte litt diskusjon rundt det, at det skal åpent tilgjengelig, men GPT-3 har enda ikke blitt det. Og så er det sånn at Microsoft er en av de som har fått eksklusiv tilgang til GPT-3-algoritmen. Og dette skaper litt kontrovers i forskningsverden, for dette skal være, forskning skal være åpent, ikke sant? Det skal være tilgjengelig for alle. Mm. Alle skal få lov å bruke det. Ja, og du skal kunne gå inn og se på den og lære av den. Ja. Du skal kunne gå inn og se på den, lære av den, prøve den, bekrefte at den fungerer. Mm. Og nå får vi det, men vi får det på en litt sånn svartboks-måte for okay. Vi får lese artiklen, og vi skjønner alt i artiklen gir egentlig mening, så det ikke noe store overraskelser egentlig. Men det altså noe som da ikke fullt så åpent som de andre. Kan gå til, de åpner seg etter hvert, men poenget at dette er jo en gullgruve, dette også. På samme måte som vi snakket om AlphaFold før, jo en gullgruve for teknologiene, så jo dette her en gullgruve for OpenAI. Absolutt. Men det betyr at den ikke kan brukes for eksempel i Google enda da, eller kan den? Den kan Google Translate Google. For eksempel. Ja, så den kan ikke brukes i Google hvis ikke OpenAI gir eksplisitt Google til. Ikke sant. Mm. Og det vil vi ikke gjøre, for det Google vil da være konkurrenten. Ja. Og så har jo Google kommet med sin variant, kan du si, som de kaller Switch Transformer. Den bare noen uker gammel. Ok. Som veldig, veldig lik, men har enda større. Så GPT-3 har 170 milliarder synapser, altså parametre som kan justeres i dette neurale nettverket, mens Switch Transformer til Google har 1 billion, altså engelsk trillion. Såpass, ja. Betyr det at den automatisk blir bedre, eller har ikke det nødvendigvis en sammenheng? Ja, det viser seg at det har en sammenheng. Du øker størrelsen på nettverket, så blir det bedre. Når det sagt, så er det ikke alle disse parametrene som blir brukt. Det noe som kalles sparse connections, og det betyr egentlig at det mye av de som bare der, og aldri blir slått på, men som kan potensielt bli slått på. Det er litt som genmaterialet vårt, ikke sant? Vi har sånn enormt mye gener, så bruker vi 3% av de, eller noe sånt, og så ligger de andre latent der et eller annet sted. Og sånn er det litt her også. Det ligger masse sånn. Så muligheten er der, men alle blir ikke brukt. Helt riktig. Og grunnen til at vi snakker om dette er at det jo en konkurranse blant disse tech-firmaene med å være best. Det handler mye om å lage disse transformers-mekanismene enda bedre og større. Og folk tenker at ja, da handler det om å bare pugge svaren da, når du har så mange parametre. Men det er det absolutt ikke. For den lærer seg jo veldig sånn generelle trender, og vi kan veldig fort sjekke om den faktisk pugger svarene, eller om den lærer seg mer generelt. Og det viser seg at den lærer seg veldig, veldig generelt rundt språk. Og det som er nøkkelen... For det høres jo positivt ut. Det er veldig positivt. Ja. Det som er nøkkelen er jo det som heter Transformers, som er blitt brukt lenge. Det ble introdusert av Google for lenge siden. Så når jeg sier Transformers, hva tenker du på, Maren? Jeg tenker film. Ja. Eller noe som gjør om noe til noe annet. Så det må jo gå gjennom en eller annen transformasjon, da. Jeg tror assosiasjonen din er helt riktig. Så dette er jo, ordet kommer jo fra disse filmrobotene, som kunne bygges om fra bil til en menneskelignende robot. Mhm. Leker på 80-tallet er det sånn jeg assosierer meg, men det jo noen store filmer i det siste. Og inni de Transformersene, som en sånn litt kompleks variant, den første som jeg ble kjent med heter Bert, fra Erling og Bernt, den engelske varianten Erling og Bernt. Det veldig morsomt med de Google-folkene. Det koselig at de lager sånne fine navn, og de gjør litt sånn personlig preg overalt. Så jeg tror de leter litt i lekeskuffen sin, og så finner de, ja, vi kaller det Bernt og Erling. Ja, det er veldig gøy. Så akkurat der har jo kanskje GPT-3 litt å lære, for GPT-3 høres jo ikke så kult ut som for eksempel Transformers eller
Enig. Man husker jo litt sånn spesielle navn bedre også, sånn, eller mer navn man har litt assosiasjoner med da, bedre enn bare noen bokstaver som en forkortelse. Det har du helt sikkert rett til. Og det kan gå til at det noen markedsførere hos Google som har sagt at du skal kalle det Transformers, det vet jeg ikke. En av de språkalgoritmene vi har snakket mye om det som heter lang korttidshukommelse. Så nå blir det mange ord for de stakkars lytterne her. Ja. Og det har jo egentlig vært den beste algoritmen, det vi kaller state of the art, i lenge. Og så kom Google med en artikel for noen år siden som dyttet på noe de kaller attention, oppmerksomhet, etterpå. Så det betyr egentlig at man har denne LSTM, lang korttidsminne, til å for eksempel oversette fra norsk til engelsk eller noe sånt. Og så sier man at nå skal vi legge på litt ekstra informasjon på toppen av den algoritmen, hvor vi sier hvilke ord det som mest relevant for de ordene som skal oversettes. Så hvis jeg skal oversette fra norsk til engelsk, vil de være ordene som... så jeg liker kaffe, for eksempel, så vil ordet jeg være sterkt assosiert med I, mens mindre med kaffe. Mens I vil da være litt assosiert med like, because hvis jeg på engelsk sier I likes coffee, så blir det feil, så det må være en assosiasjon der. Men med kaffe så vil det være veldig lite assosiert med da. For det, uansett hva, om det I eller you eller he, she, it, så det jo coffee uansett. Ikke sant? Ja. Så det egentlig grunnleggende rundt den. Så hvilke koblinger i setninga er viktige her, og hvilke er ikke? Ja, en annen måte å si det på er hva skal algoritmen være oppmerksom på? Ja. Eller ha attention på. I oversettelse er det veldig tydelig, men det flere former for attention også. Så hvis jeg for eksempel sier setningen jeg drakk kaffe, den var varm, så skjønner du som menneske at det kaffen som varm. Mm. Og hvis vi da ikke tenker på oversettelse, men tenker bare på setningsforståelse av seg selv, så det jo en sterk assosiasjon mellom varm og kaffe, for det kaffen som varm, det ikke jeg som varm. Mm. Dette kalles self-attention, altså når en oppmerksomhet mot seg selv i sin egen setning. Så det liksom betyr noe. Hvor i setningen det du passer på? Ja. Og så det den andre attention, oversettelse-attention. Det vil jo da være hvilken del av setningen inn assosieres med setningen ut, for eksempel en oversettelse eller når man holder en samtale. Og så det mange andre flere også. Og når alle disse attentions putter sammen på en litt spesiell måte, så kalles det for en transformers. Så det mange av disse metodene som setter sammen, da blir det en transformers. Men hvor god algoritmen på dette da? Ja, så det akkurat det den veldig, veldig god på, transformers. Men det er uavhengig av GPT-algoritmen. Dette har den vært god på veldig lenge. Ok, den skjønner hva som viktig i settinga, og skjønner hva den skal koble til hva. Helt riktig. Og det jo derfor, for eksempel disse Google Translate, som bruker attention, får dette veldig, veldig bra til. Ja. Og for noen år siden har de endret fra statistikkmetode til attention-basert dyp læring på Google Translate, så var det akkurat det den gjorde. Den fikk liksom den oppmerksomheten rundt ting da. Men dette har de hatt en stund. Dette har man hatt en stund, og man har dyttet det på lang korttidshukommelse, og så kom Google med en paper som heter Attention is all you need, som har blitt veldig banebrytende i forskningsverden, viser det seg, for det viser seg da at det ikke trenger denne lang korttidshukommelse. Vi kan bare bygge opp modellene med attention. Oi. Transformers, og alt blir veldig, veldig, veldig bra. Og det dette som GPT OpenAI-gruppen har forstått. Dette kan vi bygge enda mye mer bedre med. For det problemet med eksisterende språkmodeller, det har vært at man må ha hatt store mengder data, så man må ha vært kategorisert, labelet, sier vi det. Altså, dette er det korrekte svaret til dette spørsmålet. Denne setningen handler om sport, denne setningen handler om religion. Denne du må gi den fasiten på en måte. Gi den fasiten på alt sammen. Og det er i noen tilfeller veldig, veldig fint, men for alle praktiske former veldig, veldig vanskelig. Fordi du trenger eksperter som sitter og lager fasiten for alt sammen veldig, veldig lenge. Og ofte så holder det ikke med at du bare er menneske som lager eksperter, ikke sant? Eller lager ekspertdata. Kanskje du må spørre noen leger til å forklare hva pasientjournalen egentlig betyr. Ja. Eller du må spørre noen biologer som sier at her det masse forklaring om en art, og så skal du forklare hvordan arten oppfører seg, for eksempel. Og disse typisk folk som har
nok tid, ikke nok tid på kalenderen sin til å gjøre de tingene. Så det har vært en kjempestor begrensning veldig lenge. Og GPT-1, altså første versjonen, den brukte bare sånn labeled informasjon. Okay. Der. Mens GPT-2 dyttet litt videre, hvor den bruker noe som bruker dette i et to-stegs stadium, hvor det først har noe som kalles ikke-veiledet trening, og så etterpå noe som heter veiledet trening. Altså, du tar den første delen, det at du bare tar data inn, masse data fra Wikipedia eller hvor som helst. Ok. Bare laster ned hva du kan tenke deg av data. Sånn at den får masse tekst å jobbe med, på en måte. Masse tekst å jobbe med. Og så bruker man disse attention-mekanismene og tenker hvilken ord det som assosierer med hvem på den måten. Ja, så der har de begynt å bruke attention. Da har man begynt å bruke attention. Og da trenger man ikke disse store kommenterte datamengdene. Man kan bare koke super, kan bare tygge seg gjennom hva enn det av tekst. Ja. For eksempel Wikipedia. Og det var egentlig en av de store bitene fra GPT-1 til GPT-2. Og GPT-2 var det da at folk begynte å tenke, ja, her er det noe med GPT-verden. Åpner jeg har noe. Og så en av de andre tingene med GPT, det var at de i stedet for bare assosierer input med output, hvis du tenker deg som en robot du snakker med, så har du input med output, men i forhold til hvilken oppgave. Altså, her snakker du om sport, her snakker du om fisking, her snakker du om datamaskiner. Så den klarer å assosiere hva du faktisk snakker om? Helt riktig. Ja. Igjen for å tenke, sånn som vi tenkte før, her har vi masse inn, masse ut, nå skal vi mappe alt sammen. Så nå har vi litt mer som kategorisering rundt av disse dataene. Betyr det at den blir veldig vanskelig på å bytte tema, eller klarer den å switche over til nytt tema da? Ja, så den blir jo det blir vanskelig å bytte tema, for det temaet ligger der, men det blir antageligvis lettere enn hvis du ikke har hatt noe tema i det hele tatt. Ja. For da blir det bare blitt forvirring. Det kan du godt si. Og grunnen at mye av de temaene ligger implisitt i den forhåndstrente, uveiledete biten. Altså det du bare tygger gjennom Wikipedia først. Det ligger allerede der. Ja. For det akkurat det som viser seg, at du trenger bare bitte litt informasjon om akkurat det temaet du ønsker å gjøre, mens du trenger massive mengder data som handler om språk. Generelt. Ja. Altså, hvis jeg skal lære meg å snakke som en lege, la oss si det, så må jeg først lære meg norsk, og da kan jeg lese Wikipedia eller hva som helst. Og så kan jeg lære meg den bitte lille legesjargongen. Ja. Så det egentlig måten man tenker på, i stedet for man bare skal trenge masse legedata. Eller journalist, eller advokat, eller datalog. Og det, GPT-2 var jo den varianten. Men det høres ut som GPT-2 var ganske bra, da. Veldig bra. Men hva den store forskjellen opp til GPT-3, da? Ja, det er ikke teknisk så enormt stor forskjell. Nei. Så vidt vi vet. I hvert fall sånn som det er. Nei, for det vet vi jo ikke helt, siden ingen har fått sett koden. Men sånn som du ser ut fra artiklen, så er det jo noen forskjeller, men ikke store. En av de enorme forskjellene er størrelsen på nettverket. Okay. Mens GPT-2 hadde 1,5 milliarder parameter å trene på, så har GPT-3 175 milliarder. Så bruker de noe sånn som 100 millioner dollar for å trene den opp. Så det betyr at hvis jeg skulle bekreftet dette, implementert det samme, som kanskje jeg kunne gjort, gjettet meg som omtrent hvordan det så ut på artiklen, så måtte jeg ha hatt datakraft tilsvarende. Ja, ikke sant. Men du sa jo at denne Transformers hadde enda mer datakraft. Og hvis det er den største forskjellen, at den er mer datakraft, vil ikke det da si at den Transformers er enda bedre igjen? Jo, men Transformers brukes da i GPT-modellene. Så den, ja, selvfølgelig. Ja. Så Transformers er en av de essensielle bitene i GPT. Så den nye som Google har kommet med nå, brukes inni GPT-3? Nei, så Google har kommet med noen Transformers. Det er godt du påpeker det. Google har kommet med noen Transformers for lenge siden. Ja. Det har veldig mange andre også brukt Transformers. Så Google har kommet med en variant av Transformers som heter Switch Transformers, som liksom en ny variant av Transformers. Ja. Og så GPT-2 en form for Transformers også. Og så GPT-3. Men det er bare en oppdatert versjon av Transformers som Google har kommet med nå, som heter Switch.
Riktig. Men den brukes inn I GPT-3, eller brukes den ikke fordi den så ny? Det ingenting med hverandre å gjøre. Nei, ok. Teknologien bak. Så du kan tenke på at det finnes masse forskjellige sånne Transformers-roboter. Optimus Prime en, ikke sant? Mm. Og så det en av de Bumblebee en sånn annen. Mm-hmm. Det de to navn jeg kan da. Så finnes det mange andre. alle de Transformers en eller annen type, de kan bygge sånn. Men de forskjellige, ikke sant? Så det noen likheter selvfølgelig, for den grunnteknologien ligger der uansett. Mm. Så Google sin Transformers heter da Switch Transformer. Og så det også en Transformers som ligger, det en form for Transformers. Og så OpenAI en form for Transformers som heter GPT-2 og GPT-3. Skjønner. Forskjellige varianter. Så forskjell på GPT-2 og GPT-3 veldig mye datamengden som dyttes inn, og antall parametre som der. Og de har da lastet ned det som brukte noe som heter Common Crawl. Det omtrent omtrent internett for å trene den opp. Oi. Så begynner det å bli store mengder. Ja, det det store mengder. I tillegg så har de dyttet inn Wikipedia og det de kan finnes av bøker og mye sånt. Så ulempen for det at denne blir veldig god på engelsk. Hvis du skulle gjort det samme for eksempel for norsk, du som, jeg tror du transkriberer norske videoer ofte, der jo ikke GPT så god enda, for den jo ikke trent på det. Nei. Men det, tror du det, hvor lang tid tror du det vil ta? Hvor mye data trenger man? Jeg tror det akkurat her mulighetene ligger, tenker jeg. Så jeg tror da at man kan, hvis vi spår litt I fremtiden, så tror jeg at man ser disse algoritmene bli språkuavhengige. Så det betyr at man for eksempel kan trene med store mengder engelsk tekst, og så litt grann norsk tekst på toppen. Ja, siden de blir så gode på oversetting. For oversetting underbygger akkurat det. Mm. Og for det er mye, man kan tenke at engelsk og norsk for eksempel så forskjellige språk, men de ikke det. De veldig, veldig like. Subjekt, verb, objekt, og det så mye felles som handler om alt. Så det selvfølgelig noen forskjeller på engelsk og norsk. Eller bokmål og nynorsk, ikke sant? Så det betyr at I fremtiden så har det ikke så mye å si om man skriver på det ene eller det andre språket, fordi det blir så enkelt å oversette til alle andre språk. Ja. Det tror jeg, det helt enig med deg, og jeg vil gjerne si det enda sterkere enn det også. Jeg tror dette redningen av masse av de små språkene vi har ute I verden, så nynorsk vil være et sånt. Ikke sant? Mange tenker på at når det kommer disse store, massive Google OpenAI med engelske språkalgoritmer, så dette bare begynnelsen på noe stort, og den automatiseringen som gjøres der, det jo en helt annen verden enn å sitte og jobbe som lingvister og analysere språk, som som krever mye menneskelig innsats. Så hvis vi klarer å få disse modellene litt bedre, altså språkuavhengig, så kan man for eksempel tenke på, tenke de brukt for nynorsk da, med et bitte, bitte lite språk I verdenssammenheng. Men du sier redning for små språk da, sånn som du sier nynorsk. Det vil ikke heller være det siste vi ser til nynorsken, fordi at det noe annet vil bli så stort å ta over. Ja, det akkurat det mange frykter da, at når disse store algoritmene fungerer på engelsk, så blir engelsk enda mer dominerende, eller spansk eller kinesisk, som de også kan tjene på da. Men du tenker motsatt, det, fordi man kanskje ikke trenger å lære seg flere språk, eller? Nei, ja, så vi mennesker må nok lære oss språk enda. Så ja, jeg tror nok at det å kunne lære seg flere språk blir også mindre viktig fremover, for det oversettelse blir så bra. Men jeg tenker mer I den retningen at hvis jeg skal få Siri eller Google Translate, eller OK Google til å fungere på min dialekt da, så det vanskelig med GPT-3 I dag, fordi den engelsk trent. Mens vi for eksempel ønsker å få den til å fungere på min dialekt, eller bokmål, eller nynorsk. Ja, ikke sant? Så når den blir god på å oversette til forskjellige språk og forskjellige dialekter og forskjellige uttrykksmåter, så vil det ikke ha så mye å si hvem som snakker, om det en kvinne eller mann, eller om det en dialekt eller bokmål. Helt riktig. Ikke bare oversettelse, ikke bare på grunn av oversettelse, det en viktig del, men også på grunn av at jeg tror den kan lettere forstå språk enn det vil være å programmere dette inn for en lingvist da, som skal forklare til algoritmen. Så dette forskjellen på bokmål og nynorsk. Ja, ikke sant. Men vi bare forstår det selv. Kjempestor jobb, ikke sant. Og hvis man tenker på disse bitte, bitte små språkene som finnes overalt, som forsvinner. Så dette tror jeg kan være muligheten til å redde dem. Men hvor langt tid frem I tid snakker vi om dette? Ja, dette tror jeg bare
noen få år. Så vi ser allerede GPT-3 blir brukt til enormt mye. En av de tingene jeg har sett den blir brukt til, det er automatisk skriving av e-post. Så jeg skriver masse e-post i løpet av dagen, ikke sant? Skriver 2-3 enkeltord, så kan GPT-3 skrive resten av setningen for deg. Oi, så når jeg får mail av deg, så kan jeg redde med at det plutselig er en algoritme som har skrevet den. Riktig, da skriver jeg bare for eksempel podcast neste torsdag 10. Og så kommer det en lang setning som er sånn, ja, nå er det tid med podcast igjen, bla bla bla. Ja. Sånn at den blir litt hyggelig. Det blir tydelig, ja, for det, men det har ikke jeg tid til, ikke sant? Så det har jeg sett, det leveres allerede som tjenester. Oi, stilig. Ja. Man kan også motsatt, man får lange e-poster som utbroderer mot alt mulig, og så kan man ta et sammendrag og si podcast neste tirsdag klokka 10. Fantastisk. Effektivt og greit. Effektivt og greit. Så det er og det samme tror jeg da. Så vi ser det så... Vi ser så mange bruksområder at dette kommer til å bli helt enormt, og det er også mye av grunnen til at de kanskje, tror jeg da, til at de ikke har den åpne policyen som de har før. Men er det en fare for at det går litt den veien, at det blir mindre og mindre åpent fremover? Ja, det er en av de store fryktene i fagfeltet, egentlig. Så vi har jo sett at... disse private firmaene for alle praktiske formål er forskningsinstitusjoner, sånn som Google og Facebook og så videre. Mens jeg som universitet har et krav på å være åpen, og det er veldig mange grunner for det, og det er gode grunner for det. Mens Google har ikke noe krav om det. Så de skal jo tjene penger, og det er ikke noe galt til det, for det er et privat firma gjør. Men når vi da klarer å forske frem så god teknologi, så selvfølgelig sitter noen på styrerommet og tenker, ja, ja, skal vi virkelig fortelle den koden åpent? Vi har brukt 100 millioner dollar på å trene den opp. Skal vi ikke tjene noe på det? Ja. Det er jo forståelig det. og det er jo argumentet begge veier, ikke sant? For de pengene de får inn, kan de bruke til ny forskning, eller de kan bruke det til hva de vil. For dette er jo For en av de store ulempene er jo at dette er veldig tungt å trene. Det bruker altså masse penger, masse tid, og det bruker strøm, som noen ganger går på kullkraft, ikke sant? Så det er ikke miljøvennlig alt dette her. Nei. Så det er noen andre ulemper her også. Selv om GPT-3 kan produsere tekst av veldig, veldig høy kvalitet, så ser vi at de lange tekstene, de mister den fremdeles konteksten på. Altså okay. Som å lage en ny teaterstykke eller noe sånt, så er det fremdeles det at her, du klarer ikke helt å holde tråden lenge nok til at Nei. Det skal være litt menneskelig. Du detter ut etter hvert. Detter ut etter hvert. Og så er det noen andre ting også som den gjør det litt dårlig på. En av de bitene kalles språkinferanse. Så det er sånne ting som, hvis jeg sier to setninger som har en klar kontrast, så skurrer det. Så hvis jeg sier en mann kler på seg, mannen sover, så er det noe rart. Så han kan ikke både kle på seg og sove samtidig. Så et eller annet. Så det er en kontrast mellom de setningene, mens det klarer ikke helt en GPT å henge med på. Og det er naturlig. For vi vet at du sover ikke og kler på deg samtidig, hvis ikke du går i søvn eller det er noe rart. Men den kontrasten ligger der. Eller man kan tenke på det språkinferanse litt mer inkluderende. Jeg ser noen menn spille fotball, menn driver med sport, for eksempel. Så her er det helt tydelig. Dette er noe de gjør. Altså den kontrasten er der ikke. Men det er jo helt fantastisk det vi ser da. Vi kan se den klarer å få inn en setning som er stokket om, at den stokker setningen riktig tilbake. Oi. Genererer nyhetsartikler som ser helt fantastisk ut. Lærer seg å bruke helt nye ord. Altså her er det en ord som bare er et kontekst av noe. Her plukker man et eller annet opp. Og en av de tingene som fascinerte meg veldig, det var at du kan spørre den matematikkspørsmål. Oi. Spørre en sånn ting som selv om det aldri har vært i treningsdataene, så kan du spørre den om sånne ting som var 39 ganger 42, for eksempel. Og så klarer den å regne ut. Og det betyr jo at den har en eller annen sånn høyere forståelse. Så den har ikke pugget det svaret, for det svaret ligger ikke der. Men den har en eller annen høyere forståelse av hva matematikk er, for det ligger i treningsdataene. Fantastisk. Så det dukker liksom opp en sånn intelligens ut av språkalgoritmen, som er jo helt vill, altså. Så det er nesten ikke det å tro. Eller den kan holde en samtale. Så jeg fant
Det mange eksempler på samtaler som finns der ute. En av de som har jobbet mye med det journalist Per Kristian Bjørkeng fra Aftenposten. Han har skrevet en stor artikel om GPT-3, hvor han da også snakker med de. Så der kan jo lytterne gå inn og... Oi. Men det en av de som jeg synes var morsomst, det var en som heter Kevin Lecker, som snakket med GPT-3, som en chatbot, altså en robot du kan snakke med. Og så spør han da, så her kommer det han sier. Ok. Han spør algoritmen, what is your favorite animal? Så svarer GPT, my favorite animal is a dog. Så favorittdyr hund også, fint da. Ja. Spør, why? Because dogs are lovely, loyal and friendly. Og så spør Kevin, what are two reasons that a dog might be in a bad mood? Så svarer han, two reasons that a dog might be in a bad mood are if it is hungry or if it is hot. Og så fortsetter han, how many eyes does a giraffe have? A giraffe has two eyes. Ja. Dette en samtale som som kunne vært mellom to mennesker I mitt hodet. Så dette jo ikke Turing-testen ikke bestått, men det ligner jo veldig da. Ja, for Turing-testen jo dette med at man skal kunne ha en samtale og ikke forstå forskjellen på når man snakker med et menneske og når man snakker med en algoritme. Ja, helt riktig. Og når den snakker om hunden som kan enten være igjen ha det dårlig for den sulten eller for den varm, så det litt sånn det virker som den tror hva hun ikke sant? Ja, det begynner å komme seg. Ja, så det i hvert fall de tingene som jeg tenker på en hund kan være sint for, ikke sant? Mm. Så det, jeg tenker på GPT-3 litt grann som en smart student, som liksom ikke har lest så mye på eksamen, men prøver liksom å bløffe seg gjennom eksamen og finne på ting som passer. Det var et godt bilde. Noe fakta henger der, og noen sånne liten halvsannheter og litt sånn løgner inni mellom. Men også sammen koblet I et sammensurium, så blir det en eller annen fortelling som gir mening, sånn som denne hunden ikke sant? Og det... Det jo fantastisk hvis det kan utvikle seg så kjapt som det gjør nå fremover, så har vi jo et håp om at det ikke så lenge til. Vi har dette på plass. Det går rasende fort. Og det, men dessverre så det jo sånn at GPT-3 etterligner jo vår menneskelige tekst, vår menneskelige input. Det ikke slik at maskinen man kan si det sånn at maskinen tar av oss mennesker, eller etteraper oss mennesker, men den viser jo veldig vår menneskelige forståelse på godt og vondt, ikke sant? Så her det snakk om hunder, absolutt. Men en av de tingene som man har sett GPT snakke om, og som helt forferdelig, det den har for eksempel sagt, Holocaust would make so much environmentally sense if we could get people to agree it was moral. Mm. Så, ingen moralske mennesker som ønsker at man skal slette mennesker fra jord og drepe dem, ikke sant? Bare på grunn av miljøet. Men et eller annet sted så ligger den informasjonen I teksten den har tret opp. Ja, for et eller annet sted I datasettet så det noen som har sagt at, ja. Det viser jo ikke, det ikke sånn at disse algoritmene har blitt slemme, umoralske, men de tar liksom av masken på vår menneskelige umoral. Mm. Ta det vi ikke vil erkjenne oss at en del av menneskeheten. Så det fremdeles sånn, enn så lenge I hvert fall, at det jo dataene vi driter inn som betyr noe. Mm. Enten de kommer fra Wikipedia, eller de kommer fra internett I seg selv, eller de kommer fra disse små bitene. Så GPT-3 en av de store, virkelig store gjennombruddene I fjor. Teknisk så det ikke så veldig mye forskjell på GPT-3 og GPT-2, men det rett og slett vår antakelse om at når ting blir større, når vi trenger mer data, så fungerer de bedre, og det fortsetter å vite seg sammen. Hvor skal det slutte? Det jo liksom, det blir bare større og større og større, og det tar jo helt av med hvor mye kapasitet det trengs. Absolutt, og det både treningskapasitet og data som skal inn, og amerikanske myndighetene har begynt å tenke på kanskje vi skal ha en sånn sentral variant av dette, sånn at vi ikke skal ha Google og Facebook og OpenAI drive dette, men at kanskje dataen skal samles et annet sentralt det og noe sånt. Okay. Det vil veldig ikke amerikansk å tenke disse sterk statmåter, men det sånn tenkes det. Og det en veldig smart måte å tenke på. Ja, du tenker det lurt å samle det på et sted? Ja,
det är utfordringen begge deler, tenker jeg. Det ikke alltid staten den beste til å passe på alt. Men noen ganger så det litt, kan en uavhengig myndighet hjelpe til å holde på disse tingene. Da kunne kanskje flere fått muligheten til å teste opp mot store datamengder, da. Og flere fått tilgang til datamengdene. Det tror jeg absolutt. Så jeg tipper at en eller annen gang I fremtiden så kommer vi til å ha en podcast om GPT-4, men den har enda ikke blitt lansert enda. Jeg har ikke hørt noe riktig om den en gang. Nei. Men jeg tipper at nå som det en konkurranse mellom Switch Transformer og GPT-3, så kommer det sikkert en ny variant fra OpenAI som enda bedre. Det blir spennende å se. Tror du I 2021? Ja, jeg tror kanskje ikke det. Og grunnen at denne GPT-4 den må være enda større. Mm. Trengs enda mer data. Og når de da har brukt hele internett, nærmest, ja. Ikke mer data, hvor skal de få det fra? Det da må det kanskje være noe teknisk nytt, da. Da må det være, så det må være et eller annet teknisk, så jo teknisk nytt, da må det være enda bedre. Og det tror jeg kommer også. Også og så det ikke sikkert at, selv om Elon Musk verdens rikeste mann, så det ikke sikkert han har lyst til å bruke 100 millioner dollar på å trene GPT-4. Kanskje han må bruke 1 milliard dollar for neste, ikke sånn. Så det noen begrensninger der. Så jeg tipper at det tar litt tid før vi får GPT-4, men jeg har blitt overrasket før. Og jeg, hvis Elon Musk hører på, så må du bare sende inn spørsmål. Ja. Vi skal I alle fall følge med og ta det opp når det kommer. Bra. Men ikke bare Elon Musk kan sende spørsmål, det kan de andre lytte også. Og av og alle til så tar vi lytte spørsmål. Ja, det gjør vi. Så send inn til gameover@uhr.no. Så møtes vi I et podcast-øre nær deg snart. Det gjør vi. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Har du spørsmål til Maren og Morten, send en e-post til gameover@uia.no. Du har nå hørt en podcast fra Universitetet I Agder. Du finner flere podcaster fra UiA på uia.no/podcast.